PST vil installere spionprogrammer for å overvåke datamaskiner de mener det er strengt nødvendig for å stanse terrorister. Justisminister Anders Anundsen sier han er positiv til PSTs ønske. Kommunikasjon over internett og telefon har blitt vanskeligere å avlytte. Mange har blitt sikkerhetsbevisste. Kryptering brukes av stadig flere. Vi ser at de vi er bekymret for, de bruker i større grad enn tidligere og stadig oftere krypteringsmidler. Enten de prater eller de kommuniserer på data. Og det å kunne da knekke den krypteringen, det er viktig for oss hvis vi skal kunne få innholdet i samtaler og kommunikasjon. PST sier de må kunne følge den teknologiske utviklingen på samme måte som de som planlegger terror. De vil overvåke datamaskiner, blant annet ved hjelp av spionprogrammer. Det kan handle om for eksempel å installere en trojaner, da etter rettslig kjennelse, hos en person som vi er bekymret for, og så kan vi da lese tastaturet. Så da får vi jo på den måten ved å lese tastaturet, så får vi også innholdet i kommunikasjonen. Behovet for dataavlesning kom første gang opp i 2009. PST påpekte allerede da at vanlig kommunikasjonskontroll var i ferd med å miste sin verdi. Saken havnet likevel i den politiske skuffen. Jeg vet ikke hvorfor den ble liggende mellom 2009 til høsten 2013, men PST tok opp dette med oss så raskt regjeringsskiftet var skjedd. Og da begynte vi å jobbe med denne saken, og nå er vi altså snart ferdig med våre vurderinger. Men betyr det at dere ønsker å si ja til dette? Nei, det betyr at jeg i utgangspunktet er positivt innstilt, men vi har ikke foretatt noen endelig konklusjon enda. Det holder vi på å jobbe med nå. Saken kan komme til Stortinget før sommerferien, men det er en vanskelig sak. Dataavlesning er en inngripende overvåkingsmetode. Så vil det være en stor politisk diskusjon rundt disse temaene, og vi har jo de store diskusjonene på også andre områder som er i grenseland mellom det å drive overvåking på den ene siden og personvern på den andre siden. Og når vi da vurderer disse tingene, vurderer vi det opp mot hverandre, og da veier jo selvfølgelig tjenestens veldig tydelige forventninger og veldig tydelig beskjed om konsekvensen av ikke å ha det tungt. Vi ber jo om dataavlesning fordi vi mener at det er nødvendig og strengt nødvendig. Hvor inngripende tenker du at dataavlesning som metode kan være? Det kan selvfølgelig være veldig inngripende. Det er ikke noe tvil om det. Det er litt avhengig av hva man legger opp til at man skal fange, så vil man jo da fange alt som skjer på en datamaskin. Og det vil jo være veldig, veldig mye. Samtidig så tenker jeg at det er jo innenfor, ligger veldig nært opp til hva politiet har hjemler til å gjøre allerede i dag med romavlytting, mobiltelefonavlytting, etc. Som advokat og leder av personvernnemnda kjenner Eva Jarbæk godt til utfordringene med overvåking og personvern. Hun forstår PSTs behov for å følge den teknologiske utviklingen, men at det er en reell fare for at uskyldige kan bli rammet av overvåking. Jeg tenker at det avhenger av hvordan man gjør det. Det kan ganske sikkert gjøres på en måte som gjør at man bare følger de samme opplysningene videre. Men ta for eksempel en internettkafé da, på en PC som står der, så vil man jo ha et stort overskuddsmateriale. Håndtering av overskuddsmateriale i seg selv, det er vanskelig. Og det er problematisk rettssikkerhetsmessig og personvernmessig. Vi skal snakke litt mer om hva dette betyr for oss vanlige databrukere. De er det jo mange av, som dere vet. Vi har fått Torgeir Waterhouse-Seed, som er direktør for IKT Norge. Velkommen til deg, Waterhouse. Takk. Og Magnus Brøyn, daglig leder i Coxit. Kan vi aller først bare få på det rene hva det her er snakk om? Altså, her snakker du om at PST vil ha instrumenter og adgang til å knekke krypteringer. Hva betyr det? De snakker egentlig om to ting. Det ene er å knekke kryptering, det vil si å bryte opp den innlåsningen som er rundt datapakkene dine og mine, som er der for å hindre uvedkommende i å få innsyn i hva som ligger der. Ja, som... Og grovt overforenklet så kan du godt si forskjellen på et postkort og en konvolutt som er lukket. Ikke sant? Den krypterte forsendelsen er pakka igjen, innholdet er ikke synlig for de som er rundt, og det er låst i tillegg sånn at det ikke skal kunne låses opp av uvedkommende. Og vi vet at de som har onde hensikter, de bruker gjerne slike konvolutter eller krypteringer? Eller er det... Alle som har en eller annen interesse av å beskytte kommunikasjonen sin gjør det, og hvis man leser anbefalingene fra både norske og myndigheter verden over, så vil alle si at dersom du har en eller annen interesse av å holde noe for deg selv eller de det er ment for, så krypterer du. Det vil si, er du en bedrift, er du for eksempel TV 2 og skal snakke med kildene dine, så krypterer du.
Men for oss vanlige, altså hvis vi, når vi da kommer hjem fra jobb og ikke har noe skjul og ikke bruker kryptering av det vi kommuniserer ut, så vil ikke dette få noen konsekvens for oss da, eller? Nei, altså høyst sannsynlig ikke for de fleste av oss, Rune. Men du kan si at det spørsmålet er jo likevel hvor vil vi sette streken i forhold til hva det skal være mulig å bedrive av myndighetsstyrt overvåkning. Mm. Så kan du si at dette forslaget her er på mange måter ganske beskjedent i den forstand at det er ganske ryddig. De skal gå via domstolene, som er et viktig prinsipp, nettopp fordi at det jo er et spørsmål om å få en rettskjennelse. Og som innslaget her viste også, det er klart at veldig mye av det det er snakk om å overvåke, ville man for 10 og 15 og 20 år siden lett etter på andre måter og med andre hjemler som politiet altså, og politiets sikkerhetstjeneste, PST, allerede har i dag. Hva vet vi om dette faktisk, altså en ting er at de går ut og ber om å få dette verktøyet, men det kan jo hende at PST har adgang til, hva skal vi si, lignende arbeidsverktøy allerede nå? Eller? Så ikke spekulere i hva de gjør og ikke gjør metodemessig, men teknologien er lett tilgjengelig. Ja. Og avsløringene som Snowden kom med for en tid tilbake viser også at kollegene til PST rundt i verden har jobbet aktivt for å redusere kvaliteten på kryptering. Mm. I tillegg så snakkes det også her om trojanere, som jo er nettopp det man tenker hvis man husker litt historie. Det er et programvare som pakkes inn i noe annet enn det ser ut for å være for brukeren, og plasseres rundt på maskiner, om det er en liten maskin du har i lomma, eller om det er en stor maskin på skrivebordet, og som brukes for å sikre tilgang fra innsiden. Det er også snakk om bakdører, det vil si at man legger inn hull og svakheter i systemer for å la myndigheter eller andre komme inn etter gitte kriterier. Når det er sagt, så skal man også være litt forsiktig med å tro at dette her er bare en videreføring av romavlytting eller kommunikasjonskontroll. Det er å gå mye lenger, nettopp fordi det undergraver sikkerheten i bærebjelken i det digitale samfunnet. Og begynner du med det, så undergraver også tilliten både hos enkeltindivider og hos næringsliv og myndighetene til kommunikasjonen og til teknologien vi har i bruk i det daglige, som samfunnet vårt er basert på. Derfor er det så avgjørende at dette brukes ekstremt sjelden, dersom det helt tatt skal brukes. Mm. Hva synes du som personlig, eller som den stillingen du har, synes du at PST bør få adgang til dette verktøyet? I en rettsstat så vil myndighetene få den type verktøy. Det man må sikre seg her, det er at det brukes veldig sjelden når det er høyst nødvendig og kun da, og med stor grad av oversight, som heter på engelsk, og ettersyn og gjennomgang og så videre. Det er også helt avgjørende at kontrollorganene i Norge får tilført kompetanse for å forstå hva PST ber om, og forstå hva PST gjør når de bruker disse mulighetene. Mm. Mm. Hva kan vi vente oss da? Altså, dette er et skritt som vi ønsker at sikkerhetsmyndighetene nå ber om. Kan det være sånn som Waterhouse er inne på, at det var, på en måte, hva blir det neste nå da? Altså, er det et farlig skap og lukke opp? Det er jo, som jeg var inne på, grenseskille. Vi må ha fokus på her. Altså, hva er rett og slett, hvor er balansepunktet? Hva er innenfor? Og det er klart, dette åpner opp for mer overvåkning. Og, for å si det litt tabloid, altså, nå forsøker PST å bli litt mer NSA. Det er det de driver med nå, og det de ønsker å gjøre er ganske beskjedent i forhold til hva veldig mange andre både militære og myndighetsstyrte etterretningsorganisasjoner bedriver av aktivitet, og hvilke fullmakter de har. Men vi så i USA at nettopp disse fullmaktene er blitt strukket, og er på mange måter blitt misbrukt. Det har Snowden-avsløringene vist oss, og nettopp på grunn av det, så er det veldig, veldig viktig å passe på å ta den type debatter også veldig åpent og ordentlig. Fordi vi må sette oss inn i en virkelighet hvor vi gradvis gir opp mer og mer av det personvernet vi er vant til å ha, og som vi har hatt på gamle måten, hvor vi har kunnet kontrollere det som enkeltindivider og som bedrifter, virksomheter og i samfunnet på en annen måte enn det vi kan nå. Og derfor så kan du si at det jo er allerede et samarbeid mellom PST og en rekke andre etterretningsorganisasjoner der ute. Og det er også veldig nøye regulert i de fleste lands lover at man ikke skal bedrive utstrakt overvåkning av egne innbyggere. Og derfor så har man også en stor grad av utveksling av etterretningsinformasjon. Samtidig så er det jo også sånn at det finnes kommersielle aktører som bedriver og utnytter denne type teknologi allerede i dag. Så det er viktig å ikke være naiv, det er viktig å på en måte forstå hvilken virkelighet vi er i. Og så hører vi jo at Anundsen her, justisministeren, er positiv. Det betyr vel at denne forespørselen fra PST, den kan fort bli høyst reell? Ja, da, jeg tror det er stor sannsynlighet for at enten forslaget som det foreligger, eller noe tilsvarende går igjennom.
Og da er det egentlig den reelle debatten, hvilket ettersyn skal vi ha her, hvilken overvåkning skal vi ha av bruken av metodene, og ikke minst, hvordan skal vi sikre oss mot at det misbrukes av andre, om det er kommersielle interesser som ikke er så utbredt når det gjelder dette her, men ikke minst kriminell aktivitet som også bruker samme type virkemidler, samme type programvare, samme type sikkerhetsbrister eller redusert sikkerhet som myndighetene her ber om at innføres. Ja, for det vi vel har sett er at i takt med at myndighetene, PST, alle har blitt flinkere til å bruke datateknologi, så har de med onde hensikter gjort det samme og kanskje ligget et testhode foran også noen ganger. Ja da, og det er klart at det er alltid sånn det fungerer. Samtidig så er det også sånn at myndighetene har den ulempen i det spillet at de må nødt til å forholde seg til lovverket. Og derfor ber PST om endringer i lovverket nå, og så får vi vurdere som samfunn om vi synes det er en akseptabel retning å gå eller ikke. Det som er helt sikkert er at det er ikke siste gangen vi ser forslag om utvidelse av mulighetene, og det er heller ikke siste gangen vi ser fundamentet for det digitale samfunnet vårt utfordret av nettopp denne type tanker. Spennende. Takk skal du ha, Torgeir Våterås. Takk til deg også, Magnus Brøyn, for at du kom ut og snakket mer om dette sammen med oss.